Gader jente vårs. Er det deg, gutten min? Har du noe gryn? Mener du penger? Du burde ikke gå opp hvis du ikke har penger. Mutteren er fly forbanna. Da tror jeg at jeg dreier deg her, jeg. Ja. Men han snuseren kommer der borte. God dag, gutten min. Vil du ha en seimann av meg? Og hvordan har din far det da, gutten min? Han er det sikkert som i helvete. Vet du hvor han er i nye øyeblikket? Hvis han ikke er på bussen, så er han sikkert reist til Australia. Vil du ha en seimann til? Har du sett noe til Egon Olsen og Benny? Hvem er det? Vet du ikke hvem Egon Olsen er? Hans småsprengte blære. Nettopp. Han, mener du han med den sinnssvake skalken? Akkurat, ja. Du, ta hele posen, du. Og Benny? Er det han pappskallen med den rutete jakken og det dumme fliret? Akkurat, ja. Ja. Egon og Benny? Ja. Nei, dem kjenner jeg ikke. Er du sikker på det? Mor! En stygg mann med Simon!